Det har brutt ut kraftige opptøyer I Venezuela, og en rekke observatører frykter nå at landet kan være på randen av en blodig borgerkrig. Tusenvis av sinte demonstranter har strømmet ut I gatene til støtte for opposisjonsleder Juan Guaido, og der har de havnet I voldelig sammenstøt med militære styrker som lojale til den sittende presidenten Nicolas Maduro. TV-bildene vi har sett derfra viser rene gatekamper, hvor demonstrantene kaster brandbomber og andre gjenstander mot soldatene, og soldatene svarer med å bruke vannkanoner, tåregass, og de har også kjørt kjøretøy rett inn I folkemengden. Situasjonen oppstod etter at Guaido oppfordret demonstranter til å møte opp på nytt for å forsøke å få avsatt den sittende presidenten. President Maduro på sin side oppfatter det hele som et rent kuppforsøk, som han nå forsøker å slå hardt ned på. Situasjonen I Venezuela har vært vanskelig I lang tid, med voldsom inflasjon, stor politisk og sosial uro, og Guaido hevder at det han som landets rettmessige president etter valget I fjor. Han hevder også at han har støtte fra militære, fra et flertall I befolkningen, og han har fått støtte fra USA og en lang rekke andre land. Maduro på sin side erkjenner ikke nederlaget og hevder at det han som landets president og som skal forbli landets president. Han hevder også at det han som fortsatt kontrollerer militæret. Dermed framstår situasjonen I Venezuela for øyeblikket som svært uavklart og dramatisk.